Vi hørte han allerede begynte å fyre løs. Legg merke til dette her. Det en... Altså, Korean, han eier denne flymaskinen selv. Han flyr en allert. Og vi skal se på rykende show oppe her. Korean, han har flytt fly i over 30 år. Han har mange, mange timer på forskjellige typer fly. Han er 28 år på helikopter og er på vei inn nå. Vi skal nå se et fantastisk pyroshow som er inspirert, og her ser dere mitralyse. Han sitter og skyter på motsatt side med denne maskinen. Følg løy med nå. Hva skjer? Hva skjer, ja. Nå kommer helikopter inn på full fart her. Og jeg sier dere, jeg sa det til dere, den er en Nissan Micra. Den skulle du ha hentet for lenge siden. Nå er det faktisk for sent. Følg løy med nå. Hva skjer? Flymaskinen sammen med mitraløse som dere ser skyter, og jeg skal ikke forundre meg om å fyre av en av rakettene i tillegg. Korean lider et snev av ADHD, som har først har begynt å trykke på bryteren, så fyrer han av det han har. Han har ikke tenkt å spare noen ting, og til ære for alle som har vært her i dag, så skal vi se om ikke han løsner av en liten ekstra... Altså, han må ha sola i ryggen. Se, han har sola i ryggen. Nå kommer han inn. Da kommer brannvesenet her oppe på vedtrykken inn for å slokke brannen. Ja, fulle sirener. Ja, jeg vil få si som den sier oppi her at det varmer jo helt hit, men det er sola faktisk som varmer. Det er ikke bålet.